Det som blir kult da, det er når jeg snart nå får lære folk om fjernhealing da. For sett at jeg kommer på TV da, så vil jeg kunne fjernhile folk. Bare med sånn magi da. Bare jeg snakker til folk da, så på en måte aktiviserer jeg tingene. Samt forteller folk om hals og whatever sånn. Så for jeg er ikke nødt til å ta i noe som helst. Altså jeg kan gjøre ting med tankens kraft etter sånn.